Velkommen. Det finnes enda noen flere begrep når det gjelder tallmateriale. Og vi skal nå se på median og kvartil. Vi fortsetter igjen med datamateriale fra disse karakterene som vi har jobbet med tidligere. Median, den finner man hvis man tar karakterene og sorterer de i stigende rekkefølge. Da husker du kanskje at vi hadde totalt 30 forskjellige karakterer i denne klassen her. Og da setter vi de opp slik at alle karakterene kommer etter hverandre i stigende rekkefølge. Så vi har 2 enere, og så har vi 8 toere, og så videre. Når vi har satt opp dataene på den måten her sånn, da vil den eller de karakterene som er i midten av tallmaterialet, det vil da være medianen. Så hvis det da er én karakter, det er noe altså hvis man har et ulikt antall, altså oddetall, antall karakterer, så vil man ha én verdi i midten. Da er det medianen. Sånn som her, som vi har et like antall, altså et partall antall karakterer, så er det 2 karakterer i midten. Og da vil medianen være gjennomsnittet av disse. Altså 3 pluss 3 delt på 2, som fortsatt er 3. Så hvis de er like, så vil det bare være det samme. Men hadde det vært 3 på den ene og 4 på den andre, så ville medianen vært 3,5. Så slik finner man medianen. Man setter opp alle verdiene i stigende rekkefølge og leter etter den eller de verdiene som er i midten. Kvartil, den finner man på nesten samme måte. Og det vi har fått til nå er jo at medianen, den vil da dele datamaterialet vårt i en øvre del og i en nedre del. Så her har vi 15 karakterer som ligger over medianen og 15 karakterer som ligger under medianen. Kvartilen, nedre kvartil, vil da være den forekomsten som er i midten av den nedre halvparten. Så den nedre kvartilen er i dette tilfellet karakteren 2. Så vi finner kvartil på akkurat samme måte som vi finner median, men nå ser vi på øvre og nedre halvdel separat. Tilsvarende så vil den midterste verdien i den øvre halvdelen av datamaterialet her, det vil være karakteren 5, så da er dette vår øvre kvartil. Og nedre kvartil er 2, og øvre kvartil er 5. Så helt til slutt så kan vi da se på et begrep som kalles for kvartilbredde. Og det er rett og slett forskjellen på øvre og nedre kvartil. Og den får man ved å ta den øvre og trekke fra den nedre, så 5 minus 2. Og da får man 3. Og kvartilbredden for dette datamaterialet er 3. Øvre kvartil er 5, nedre kvartil er 2, og medianen er karakteren 3.